kan slå Ylvis? Dette programmet der en representant fra det norske folk skal konkurrere mot Norges tøffeste brødrepar, Bård og Vegard Ylvisåker, i 15 knallharde konkurranser. Både fysiske og psykiske egenskaper vil settes på prøve, og skulle utfordreren slå Ylvis, venter en premie på hele 500 000 kroner. Det kjempes om totalt 120 poeng. Det vil si at den som først når 61 poeng vinner konkurransen. Og blir det Ylvisåker-brødrene, vinner de heder og ære, men premien på 500 000 kroner går videre til neste ukes premiepott. Dette Hvem kan slå Ylvis? Og her han, manndagskveldens ubestridte TV-konge, Fridtjof Wilborn! Hjertelig velkommen til Hvem kan slå Ylvis? Programmet der det norske folk får møte brødrene Bård og Vegard Ylvisåker til kamp. Kveldens deltakere skal gjennom halsbrekkende øvelser der både fysikk og intelligens blir testet grundig. Forrige ukes utfordrer klarte ikke å slå Ylvis-gutta. Og det betyr at premien på 250 000 kroner går videre til dagens premiepott, så i kveld handler det om 500 000 kroner. Før vi går i gang med kveldens øvelser, her er en oppsummering av hvordan Bård og Vegard på forunderlig vis halte i land seieren forrige uke. I forrige uke så vi stuntmannen Thomas Skjørestad åpne knallhardt ved å knuse Vegard Ylvisåker i triathlonøvelsen. Tutta, men hva heter hun? Hun heter Susanne Pettersen! Ja, Det tok imidlertid ikke lang tid før brødreparet kom seg på beina igjen, og vant de 5 neste øvelsene, noe som sendte Ylvis opp i en ledelse. Det skulle bli vanskelig å ta igjen. Og vi leder! Det var ikke før monstertrøkket kom på banen at Thomas fikk full tenning og regelrett feide Ylvis av banen, både i monstertrøkkjøring og ølbrikkekasting. Men seiersgleden var kortvarig. Thomas var det flere. Vegard, fakta. Ylvis har vunnet! Ja da! Ja da! Brødreparet Ylvisåker var igjen på hugget og greide knepent å slå Thomas i en tømmerhoggingskonkurranse der både kubber og økser fløy veggimellom. Under fektingen viste Thomas Skjørestad oss hvordan ukonvensjonelle fektemetoder kan skremme en motstander til tap. Og i hoppbakken hadde ikke Bård nubbekjangs mot tøffingen fra Sandnes, som fryktløst klinte til med et hopp på 10,2 meter. Pengepremien på 250 000 kroner var nå innen rekkevidde for Thomas, og til slutt ble det dominoøvelsen som skulle avgjøre det hele. Dessverre for Thomas var Bård hakket stødigere på hånda, noe som sikret Ylvis seieren og sendte premiepotten videre til denne ukes konkurranse. 500 000 ligger altså og venter på dagens utfordrer, forutsatt at han eller hun beseirer Bård og Vegard. Men først må vi få inn dem det hele dreier seg om. De foreløpig seiersvante brødrene Ylvisåker. Hvilken atlet du er, Vegard. Det var ikke så lurt, det da. Nei, det var ikke. Nei. Ja, ja. Si meg, Thomas i forrige uke, han var stuntmann, han var basehopper. Lett. Hvor overrasket er det at dette gikk? Jeg er ganske overrasket. Man vet jo på forhånd at dette her er på en måte en sånn samling med veldig dumme konkurranser til dels. Sant? Så man har på en måte en sjans der. Ikke så mange som har vært innom disse tingene, men han så jo uslåelig ut. Du er andpusten etter vignetten. Yes! Det er veldig gøy. Det er veldig fint. Det er helt sant. Ja, det var. Ja, men dere kan ikke vinne penger. Det er kun utfordreren som kan vinne. Men dere opplevde allikevel forrige uke at konkurranseinstinktet deres, det
Det kom på plass. Ja, det var gøy det. Jeg merket det spesielt på slutten der. Da sto vi liksom og jeg klarte ikke å ta i de dommene i bruken en gang. Så det er veldig rart. Når du setter i gang, så er det bare full. For egentlig så er det jo man sitter jo igjen med litt sånn en trist følelse, sant? Fordi at Thomas kunne ha vunnet penger, og vi forhindret han i det, Ja. og det var det eneste vi hadde å tjene på det. Forferdelig dårlig gjort, da. Forferdelig dårlig gjort, Men veldig så deilig. Åh! Alt fra monstertruck-kjøring til quiz i forrige uke. Hva passet dere best? Ja, en ting er jo det som er gøy da. Monstertruck er jo veldig gøy, men de får jo sånn monstertruck-nakke av det. Jaha. Så jeg har gått rundt med en uke. Ja. Jeg har tømmerhogger-håndledd. Litt sånne ting som man kanskje trener seg litt mer opp til når man skal være profesjonell tømmerhogger. Ja. Hvem er dere mest fornøyd av det dere gjorde forrige uke, egentlig? Og det har vi ikke snakket om, det er sikkert meg. Nei, det er nok meg. Ja. Altså, jeg skåret mål på en landslagskeeper. Det er jo helt insane. Det var jo helt... Hæ? Ja, det var... Veldig fornøyd med det. Det var jo et skudd som gikk et helt annet sted enn der du planla at den skulle gå. Det er vittig sagt, men ikke Men riktig. det er en helt annen sak. For å finne en tøff og verdig motstander til Bård og Vegard har ukens utfordrer vært gjennom en rekke krevende tester. Her er det litt om hvordan det hele foregår. Mye arbeid har vært lagt i å finne den perfekte utfordreren til Ylvis-brødrene. Av over 5000 påmeldte ble de mest lovende kandidatene samlet og utsatt for fysisk og psykisk knallharde prøvelser. Ingenting har blitt oversett i jakten på ukens utfordrer. Til tross for ekstreme belastninger og tøff konkurranse har ukens utfordrer knust all motstand på vei hit i kveld. Ja, en basehopper, stuntmann i forrige program. Hva er det som skal til for å beseire disse lett spinkle, men akk så trivelige guttene fra Bergen? Jeg ser for meg en sånn sumobryter som er sykt kjapp. Litt sånn som Kjetil André Aamodt. Ja. Atle Douglas. Det er på tide å avsløre hvem det er som skal prøve å slå disse guttene i kveld. Og personlig så tror jeg at de skal få seg en liten overraskelse. Dette er ukens utfordrer. Jeg er Ann-Kristin Foss, 27 år fra Oslo. Jobber i Forsvaret. De siste 2 årene så er jeg utdannet grensejeger i Kirkenes. Nå jobber jeg som fenrik i Linderud-leir. Har gjort det i 1 år. Driver aktivt med boksing på fritida. Gått en del kamper for det norske landslaget, som nordisk og World Cup. Målet videre er å satse mot EM, VM og ta det som er av gull. For å bli en god bokser så må du trene spesifikk boksing for å få en koordinasjon og teknikk. I tillegg til styrketrening som er hovedfokus på eksplosivitet. Min sterke side er jo så klart at jeg er i fysisk bra form. Både kondisjonsmessig, styrke, koordinasjon og det meste. Ylvis-brødrene har sikkert litt å stille opp med på quiz-delen og har sikkert en del kunnskap inne. Men på den fysiske delen så tror jeg ikke det er like mye å stille opp med. Men kanskje de har noe på lur, hvem vet? Ta vel imot Ann-Kristin Foss! Velkommen, Ann-Kristin. Ja, en sånn liten utsyking i starten der med et par venstrehooker og så videre. Ja, her ser du gutta, Ann-Kristin. Skremt ble du vel ikke, kanskje? Nei, ikke med det første. Mer sjarmert, kanskje? Du har altså vært, du er befal, og du har vært oppe i Nord-Norge og trenet opp disse grensevaktene ved Kirkenes, stemmer ikke det? Det stemmer. Og der har også du vært, Vegard. Yep. Men du var ikke befal. Du var ikke befal. Nei. Og det var close! Det var veldig close. Da. Jeg var en sånn kvasibefal, da, men Mening. jeg har jo selvfølgelig vært der oppe og lagt listen for den tjenesten som hun har gått igjennom. Da. Kan jo nevne hvilket årstall det var i da, kanskje, eller? 99. Lang siden.
Ja. Ann-Kristin, 500 000 kroner i potten i kveld. Det er vel en atskillig større motivasjon enn disse gutta å beseire dem? Ja, nå tror jeg ikke du skal nevne den 500 000 flere Da må vi ganger, for nå enda kjenner jeg at jeg mer, begynner å bli nervøs. Ja. Ja, det er bare sånn papirpenger, vet du. Ja. Hva skal du bruke de papirpengene til da? Nei, jeg har ikke tørt å tenke på det enda. Jeg vil ikke ta gleden på forskudd. Jo, men kom igjen da, tenk litt på det, hæ? 500 000! Jeg vil i hvert fall lite til bistand. Jeg bare sier det. Sånn er jeg! Sånn er jeg! Ann-Kristin, din største styrke vurderer du selv? Fysiske. Ja. Du er utholdende og sterk og i det hele tatt? Ja, jeg mener det selv i hvert fall. Ja. Du, når du ser disse to gutta her, er det de gutta i forsvaret som du har hamlet opp med, er de barskere enn disse her, eller er de... Så kanskje ikke så mye til, eller? Jeg tror dette blir close call, jeg. Ja, det tror jeg også. Gutter, for dere nå å møte en kvinne, Ja. På hvilken måte tenker dere taktikk i forhold til henne? Nei, vi har jo ikke noe taktikk. Vi har aldri tenkt taktikk, vi. Nei. Vi må bare go with the flow, så det heter. Jeg tror det er at om det er en kvinne eller en mann, så må vi bare egentlig kjøre på med fullt for å ha noen som helst sjans. Det er nok mulig det er her vi kommer til å gå på en smell. Ja, for at dere tror dere undervurderer henne? Nei, det gjør vi ikke. Jeg tror hun er en hissig liten Rakker. rakker. Ann-Kristin, hvem er det du har med deg din far Harry her? Han Der sitter sitter han, ja. i blått. I blått der, ja. Hvordan vil du beskrive din kjære datter? Det er jo utrolig tøft, da. Ta mikrofonen enda tettere, du. Enda tettere. Ja. Er hun utrolig tøff, ja? Ja. Ja. Har hun slått ned deg før? Jeg har aldri slått med det, men hun er tøff. Hun Ja. vet hva hun vil, og stå på. Så til neste spørsmål. Hvilke svakheter har hun? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke hun har noen så veldig mange. Ok. Ja, det blir spennende. Ja. Veldig betryggende da, at vi har liksom en dame som er veldig sterk, og hvis vi mot formodning skulle slå henne, så sitter faren her. Ja, selvfølgelig. Det kan jo ikke gå bra. Nei, det kan jo ikke det. Så dere er egentlig litt mer nervøse dere nå. Ja. Ja. Vi skal straks gå i gang med konkurransen, men først skal dere få en liten repetisjon av hvordan poengene her blir fordelt. Gjennom det avanserte poengsystemet kan ikke vinneren kåres før langt ut i konkurransen, og slik fungerer det. Den første øvelsen gir 1 poeng, den andre 2 poeng, den tredje 3 poeng, og så videre. Helt fram til øvelse 15, som dermed gir hele 15 poeng. Det skal totalt deles ut 120 poeng, og den første som kommer over 60 poeng har vunnet. Da er det klart for øvelse nummer 1. Ja, i dagens første øvelse, som gir 1 poeng, mine herrer og damer, så er det snakk om å både bruke hodet og kroppen, har jeg nær sagt. Vi skal starte her i studio, og så skal dere løpe det dere har kar om, ut herfra og ut av løype til vi kommer til svømmebassenget der ute. Der, i svømmebassenget, så ligger det hver deres sykkel, som ikke ser helt ut som en sykkel akkurat for øyeblikket. Dere skal ut i bassenget, hente opp sykkelen, montere den korrekt, og så skal du sykle tilbake her i vill fart. Og den første mann som kommer inn her, har vunnet. Har du forstått reglene? Ja. Ok, gutter, hvem av dere skal ut i konkurranse først? Ja... Jeg er jo så god i vann. Ja, du har jo vært veldig god i vann før. Nei, men du er jo flink på å sette sammen ting og sånt da. Ja, jeg er veldig god sånn monteringsgutt. Borgmester Bob. Ja, og så... Selv om du kanskje ikke briljerte i triathlon sist uke, så tror jeg likevel du har best kondis av oss. Jeg sier det er nå bare 1 poeng allikevel. Det er Vegard. Vegard skal i ilden? Ja. Ok, da Bård, kan du sette deg i pauseområdet ditt der borte? Lykke til! Ja, Skal jeg ta av meg buksen? hva sier du? Ta av meg buksen? Ja, du kan ta deg buksen hvis du har lyst til å gjøre det. Ja. Da er det bare å gjøre seg klare, og mens dere gjør det og varmer lett opp, så skal vår kjære eminente og legendariske kommentator Gunnar Grimstad gi oss detaljene om løypa deltakerne skal igjennom. Dette er en ganske tøff løype. Det er en slags kombinasjonsløype, vil jeg si. Det gjelder selvfølgelig å kunne sykle fort og greit, men det er også en løype som setter krav til teknisk sans. Konkurransen er tredelt, starter med 250 meter løp på asfalt. Kanskje det er noe for Ann-Kristin, men vi vet jo at Vegard har overrasket før han. Så er det bassenget da, og oppe i bassenget så ligger det 2 delvis monterte sykler. Disse skal ut av vannet, ut på asfalten, og så skal man prøve å få montert dem.
helst da på riktig måte. Så gjelder det å sette seg på syklene så fort som mulig og kjøre tilbake til Fridtjof i studio. Ja, er dere klare? Ja. Lykke til, Vegard. Takk. Det tror jeg du trenger. Måtte den mest charmerende vinne. Inn til plassene. Ferdig, gå! Og så gjelder det da å få fart på turboen. Her ser vi at Vegard allerede helt fra start har fått en snau meter på Ann-Kristin. Så er det da noen 100 meter av gårde, og det blir større avstand, ser vi. Det er Vegard som har sprengåpnet, og vi ser at Ann-Kristin kommer bak der, men hun maser og kjaser litt. Det er mer flyt over løpet til Vegard, som holdt på å miste et eller annet. Hva det var for noe, han putter i hvert fall lommetørklet tilbake i lomma, og har fått en ledelse på 10-15-20 meter på Ann-Kristin, som virkelig sliter. Så nærmer Vegard seg bassenget. Klar ledelse. Nydelig svalestøp. Så skal han da plukke opp sykkelen, og da gjelder det å få med seg alle delene. Og vi ser også at Ann-Kristin nå etter hvert har kommet opp i bassenget. Så drar Vegard sykkelen mot land, mens Ann-Kristin fomler litt for å få med seg alle delene. Der har hun i hvert fall sete, og så var det resten av sykkelen da. Og dette tar tid, Ann-Kristin. Veldig lang tid. Vegard er godt i gang med monteringen, mens Ann-Kristin først må sykle opp av bassenget. Butter og skruer og vaier. Alt passer hos Vegard. Det gjør det ikke hos Ann-Kristin. Strammer litt til. Her ser vi det er mange gjenstander hos Ann-Kristin som ikke er på plass ennå. Styr opp. Ja, nyss før hun kan starte opp nå, Vegard. Ann-Kristin jobber og jobber, og det blir bare ball. Det blir bare granbar ut av dette, Ann-Kristin. På med hjelmen for Ylvis. Og da er det parademaskin. Hvis ikke noe helt spesielt skulle skje da, men det må være veldig spesielt. Ann-Kristin har trøbbel. Nå må det punktering eller grusom velt til for at Ylvis ikke skal ta seieren. Da vingler det litt på sykkelen, ser vi, men det tror jeg ikke er så farlig, for Ann-Kristin blir lengre og lengre etter, mens hun har ikke startet en gang når Ylvis er på vei inn mot mål. Perfekt jobbing av Vegard Ylvisåker. Endelig ser det ut til at Ann-Kristin er i gang. Bare få på seg hjelmen. Og så må du sette deg på setet også da. Det tar tid det også. Her ser vi at hun endelig er i gang, mens Ylvis da bare kan paradere inn i studio og til sin broder og Fridtjof. Gratulasjoner. Og så venter vi da på at Ann-Kristin skal komme. Det gjør hun her. Det går jo fremover da, men jeg tror setet er litt feilmontert også, men hun kommer seg i hvert fall til mål. Vegard, Ja, det var da rett og slett litt imponerende dette her. ja Har du ikke festet den ordentlig? Jo. Jeg fatter han på godt. Her kommer Ann-Kristin også inn. Velkommen, Ann-Kristin. Du knota lenge der. Skal vi se litt på bildene? Altså, Ja. Vegard, du startet veldig optimistisk. Tenkte at nå sprekker du, tenkte jeg. Ja, det tenkte jeg jo. Ja, det trodde jeg vi alle. Ikke? Det er fine bilder for meg. Der er du sånn Det er Vebjørn meg. Rodal-stil der. Men her, det gikk, du skal litt med å... Ja, den første den var for stram, så jeg måtte slakke den av. Ja. Så. Men Ann-Kristin, her var du var ordentlig ute å kjøre her sånn, og fikk ikke se. Jeg så at der kommer du og går med setet til Jeg så før dette her, Ann-Kristin, så slett du veldig med hva det styret du holdt på med. Vet ikke. Hva? Ja, sikkert. Hva synes du om den første øvelsen, Ann-Kristin? Nei, det var dum øvelse. Ja, dum øvelse, ja. Er det ikke deilig da å vite at Vegard Trodde jeg skulle ta den på det her, altså. Så det... ja, Men det er sånn med meg, ikke, vet tenk på, ikke tenk på det. Ikke tenk på det. Det var bare 1-0 til guttene etter den første øvelsen her. For det er altså poengstillingen nå. Den første øvelsen gir 1 poeng, den andre 2 og så videre, og 1-0 til Ylvis-gutta. Vi er straks tilbake, for vi kommer med mange forskjellige nye øvelser, så bare følg med. Før pausen så vi hvordan Vegard Ylvisåker slo Bård Fenrik i forsvaret av Ann-Kristin Foss i bassengsykkeløvelsen med klar margin. Vegard hadde kontroll stort sett gjennom hele løpet og gikk i mål drøye halvminuttet foran Ann-Kristin. Og så er spørsmålet da, har Fenriken spart på kruttet til neste øvelse?
Velkommen tilbake til Hvem kan slå Ylvis? Ukens utfordrer, 26 år gamle Ann-Kristin Foss, hadde en litt trøblete start på den aller første øvelsen mot Ylvis-gutta, det vil si Vegard, Ja. som det var jo nesten så du kunne se ut som en atlet på den første øvelsen. Du må slutte å si sånn der på mirakuløst vis og til den store overraskelsen. Nå er det bare å ta det for gitt. Ja. I'm the man. Ja, jeg skal se på meg, ja. Vegard Geir Moen, Ylvisåker. Ja. For, Ann-Kristin, du var litt overrasket. Ja, jeg tenkte jeg skulle spare litt på energien, da, men Ja. det var jo ikke vits, for det var jo kortere enn jeg trodde. Ja. Vi skal gå videre, og vi skal gå i gang med øvelse nummer 2, som heter følgende. I dette buret som står ved siden av oss nå, så er det neste øvelse kanonball som er tingen. Og Ann-Kristin, hvorledes er ferdighetene med ball? Jeg driver mest med boksing, da. Det er ikke så mye baller der, men Nei. Nå er dere ordentlig cocky, gutter. Nei, men den lå i luften. Måtte bare ta tak i den. Ja, ok. Nå har vi stukket hull på ballongen. Ja. Ferdig. Hva er deres erfaring med kanonball? Ja, nei, null erfaring med Null kanonball. erfaring. Ja, hvem av dere er det som skal i ilden denne gangen? Er det... Jeg har fått sånn triathlon-hoste, så det må bli bra. Jeg kan gjerne ta det. Ja. Det kan jeg. Det er et veldig maskulint bur til en litt feminin idrett, tenker jeg. Regner du med at det skal bli blodig? Da kan dere rett og slett bevege dere inn i buret, og Ja, visst. Så skal Gunnar Grimstad fortelle oss litt om reglene her. Ja, de fleste av oss har jo spilt denne formen for idrett, så vi vet jo litt om reglene. Men altså, dere skal prøve å treffe motstanderen med 2 baller. Og dere får 1 poeng for hvert treff. Det er 2 baller i aksjon. Førstemann som får 3 poeng vinner settet, og vinner man 2 sett, så har man vunnet matchen. Da er vi i gang, og så får vi se om dette med skyting er noe for Fenriken. Bård er litt avventende, nærmer seg streken og skyter og bommer. Og da har Ann-Kristin 2 baller. Nå må du benytte sjansen, da. Kline til å treffe. Første bom, annen bom. Nei, dårlig utnyttelse. 0-0 foreløpig. Bård i gang. Og der treffer han faktisk. Og det betyr at det er en 1-0-ledelse til Bård. Og den var jo fullt fortjent, da. Og det er 2 baller og bommer igjen. Ann-Kristin, hvor er ballene dine? Bård har... Nei da, det går ikke det der. Nok en scoring for Ylvis, og det er 2-0. Og nå har Ann-Kristin muligheter til å redusere. 2 baller. Skal vi se da, bommer på den første, og så treffer hun. Grassak opp på noen. Det er... Og så treffer han, og det er settseier. Bård jubler, og Ann-Kristin er heller gretten. Hva tenkte du når du tok på den genseren der? Dette går greit? Ingen kommentar til akkurat det. Og så er vi klare igjen da. Da har Ylvis fått seier i første settet. Og så prøver vi. Nå må Ann-Kristin vinne dette settet for å få et tredje sett. Nå jobber Bård frenetisk for å få tak i ballen. Nei, bom igjen. Og hvor smidig han er. Heia, heia, Tempoet har gått litt ut av matchen nå, synes jeg. Nå Ann-Kristin roer det hele ned. Nå må hun satse, må treffe. Prøver å finte. Og nå må hun passe seg litt, så hun ikke trår over streken. Og hvem som skåret der, det er ikke jeg sikker på, men dommeren har vel en viss formening om dette. Det står 0-0 foreløpig. Ja, så blir oi! Han blir truffet 2 ganger, Bård. Han gjør et desperat hopp for å prøve å sikre seg ballen, og det straffes. En scoring til før vi kan si at det er sett. Og du sikter godt, Ann-Kristin. Dette settet her skal gå hjem til deg. Den andre ballen ligger død i kroken, der ser vi. Det er ikke lov til å plukke opp den. Og så bommer hun, og så kommer Bård. Og bommer.
Nå har Ann-Kristin 2 baller. Må det finte. Jeg så ikke at det var treff på noen av de der. Kjempeflott, Bård! Fin koordinering der. Og så kommer Bård seg unna de 2 ballene, og har muligheter nå til å redusere. Oi, det var smell av smell. Det var 2. Da er det... Og da er det bare 1 ball til. 2-2. Og da er det denne ballen avgjørende. Hvem skårer? Hun treffer feil! Ann-Kristin Man blir jo sliten, vet du. må treffe Bård for å kunne gå videre. Skyt akkurat når hun har skutt! Ja. Ingen av dem vil starte opp. Bare kjør på! Kom igjen, kjør på! Vegard er hissig, skal ha broren sin til å skyte. Kom igjen nå da! Ja! Nå har... Oi, oi, oi. Det var et solid treff. Da vinner Ylvis 3-2 i dette andre settet, og de vinner matchen og får 2 nye poeng. Ja. Du verden. Oi, nå ser jeg på deg at du har det der, nå er du forbanna. Hva føler du nå? Nei, det der var kjipt, men nå er jeg ekstra skjerpa, så nå tar jeg For du er et grusomt konkurransemenneske, er du ikke det? Kan vel si det sånn. Har du tapt i boksing? Ja, noen En sjelden gang. sjelden gang. Det er jo lært at hvis Norge går til krigen mot noen i kanonball, så sliter vi. For befalene kan ikke skyte kanonball. Nei, du tar Det var en spøk. Ja, det var spøk, ja, du tok det. Det For jeg må innrømme at vel vant du 2-1. Veldig bra jobba, men hvis vi ser litt på bildene, så vil de kanskje avsløre at stilen din er veldig uortodoks til kanonball å være. Ja, tradisjonell kanonball. Litt er sånn halvveis jentekast, guttekast. Nei, Finns det? nå er det håret mitt du blir liksom distrahert Det av. er der. Ja. Se, Oi. wackis. Finns det en Bra sikta. Ikke fortvil, den øvelsen ga 2 poeng, og da ser vi at stillingen er 3-0 til Ylvis-guttene så langt. Men for all del, fortvil ikke. Vi skal til øvelse nummer 3, og den gir 3 poeng. Det dreier seg om quiz, og vi skal spille fleip eller fakta som gir 3 poeng til vinneren. Og her er det en fordel å ha allmennkunnskapen i orden. Og hvordan er det med din allmennkunnskap, Ann-Kristin? Det begynner å bli som noen år siden allmennfaglig, men det skal vel gå greit. Det kan vi gå ut, ja. Hvordan er det for deres del, gutter? Ja, sa du at Det er sånn even 50. Even 50 heter det i Bergen. Du var jo strålende i forrige uke, Vegard. Var det tilfeldigheter, eller var det... Ja, det føler jeg var veldig tilfeldig. I forrige uke var det jeg som var strålende. Ja, men ikke på fleip eller fakta. Nei, men på quiz generelt. Jeg tenkte liksom at kanskje vi skulle sondere terrenget litt sånn for, altså se litt stort på det, sånn at vi kan øve oss fremover mot de siste kandidatene. Hvem er Kanskje det du skal se om du er god i fleip eller fakta, du også? Skal jeg ta fleip eller fakta? Jeg vet ikke. Ja, jeg kan godt ta fleip eller fakta. Ok, Vegard, du setter deg på pausestolen din der borte, mens vi går opp til quizbordet. Ja, reglene er enkle. Jeg leser opp et utsagn, og dere skal avgjøre om det jeg sier er fleip eller fakta. Og svarer dere riktig, så får begge to 1 poeng, og svarer dere begge feil, så er det selvfølgelig ingen av dere som får poeng. Er det greit? Det er greit. Er dere klare? Førstemann til 5 poeng, 1 poeng for hvert riktig svar. Her er første oppgave. Racketsporten squash er oppkalt etter den nederlandske oppfinneren Albert B. Squash. Er det fleip eller fakta? Begge svarer fakta, begge svarer feil. Finte! Neste oppgave. Finte! Det var fint, det. Men du må stole på magefølelsen. Ny oppgave. Tydeligvis ikke. Filmen Grease ble i Venezuela lansert under navnet Vaselina. Er det fleip eller fakta? Ann-Kristin sier fleip, Ylvis-gutten sier fakta. Det korrekte svar er fakta. Yes! Vaselina. Neste oppgave lyder som følger. 25% av alle bein i menneskekroppen finnes i føttene. Er det fleip eller fakta?
Fleip eller fakta? Ann-Kristin sier fleip. Bård sier fakta. Det korrekte svar er fakta. Ja, det betyr at det er 2-0 til deg, Bård. 3 poeng opp til full pott. Neste oppgave, stylisten Jan Thomas hadde i 1995 en birolle i Baywatch som surfeinstruktøren Blake. Er det fleip eller fakta? Fanken, det kan han ikke ha hatt, hæ? Ja. Ikke tenk høyt! Du har en motstander. Nei, det var bare... Jeg så bare bilder, og så åpnet jeg munnen. Ja. Hva er det så vrient dette da? Du må jo... Hello, I'm Fleip eller Blake. fakta? Det er bare å kjøre på. Ann-Kristin? Begge sier fleip. Begge har rett svar. Takk Gud for det. Neste oppgave. 3-1 til deg, Bård. Oppgaven lyder som følger. En klokke som har stoppet viser rett tid 2 ganger i døgnet. Er det fleip eller fakta? Fleip eller fakta? Fakta sier begge, og begge har et svar. 4-2. Det betyr at vi har en oppgave igjen, kanskje, Bård, hvis du svarer rett her. Oppgaven lyder: IKEA står for Ingvar Kamprad Elmtaryd Agunnaryd, hvilket er IKEA-gründerens navn og hjemsted. Er det fleip eller fakta? Ann-Kristin, kjør på. Begge svarer fleip. Begge bommer. Det var fakta. Det visste du vel? Ja, men hva er det for et navn da? Han er jo legende. Ja, han, ja, men ikke akkurat i byene. 4-2 er det til deg, Bård, men Ann-Kristin, hvis du henter inn her, så får du altså 3 poeng og utligner. Hvis ikke så drar det litt ifra, men ikke mer enn at du trenger å være ubekymret. 4-2, en ny oppgave som kan gi seier til deg, Bård, lyder som følger. En elefant går gravid i ca. 22 måneder. Er det fleip eller fakta? Kommer helt an Du på har ikke tenkt på det før, Ann-Kristin, hvor lenge den går gravid? Nei. Du tror at en elefant aldri i verden kan gå gravid i 22 måneder, mens det tror Bård. Og den som har rett, det var Bård! Ok, da går vi ned her. Ja. Det går liksom veien for dere for øyeblikket, Det gutter. blåser en rød vind her borte. Men Hovmod står for fall, Så han sa. som han sa, ja. Ja. Og Ann-Kristin, det var ikke så rart. Si meg en ting, var det vemmelig å stå der oppe? Nei, det var greit, men det var vemmelig spørsmål. Det var vemmelig spørsmål, ja. Ja, det var det. Gutter, dere vant også den 3. øvelsen, og da ser vi på poengtavlen at med de 3 poengene så har dere 6 til sammen, mot Ann-Kristin 0 foreløpig. Vi vender oppmerksomheten mot øvelse nummer 4. Ja, i denne øvelsen så skal dere tenne så mange stearinlys dere klarer ved hjelp av en fyrstikk, og her kommer vi inn med utallige stearinlys hver til dere. Og dere skal altså få en sånn fyrstikk hver. Se, ja. Den tenner dere på, og så skal dere tenne så mange lys som overhodet mulig her sånn før den slukner. Og skulle fyrstikken slukke, så kan dere tenne den på nytt igjen, men når den er slutt, så er det slutt. Vi teller antall lys dere har tent når dere er ferdig. Har dere forstått øvelsen? Ja. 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 Hvem av dere skal i ilden? Ja, jeg lurer på om dette blir en Vegard-øvelse, jeg altså. Ja, jeg ser for meg at det er vel egentlig ikke noe... Jeg ser for meg at du bare skal smekke den på høykant og tenne den nederst, og så går resten av seg selv. Det er lov. Hvis det er lov. Det er jo litt uortodoks måte å Ok, gjøre hvis på. det skal... Dette er en Vegard. Ja, Ja, Er ikke det? jeg kan like godt ta det. Det er min tur. Ja. det er din tur, ja. Ok, Bård, da setter du deg ned der borte. Aha. Og dere inntar plassene her, Ann-Kristin. Det dreier seg om 4 poeng i denne øvelsen. Stillingen er 6-0 før vi starter her, men det Hvordan kan bli tenner man den? 6-4, Ann-Kristin. Tenner man... Oi!
Det var artig. Bra begynnelse, Vegard. Ja. Fortsett sånn. Er dere Kjempe. klare, Bård? Ann-Kristin, er du klar? Ja. Vegard? Klar, ferdig, fyr! Hva er det du driver med? Må du komme igjen, da? Du ligger jo... Ja, men de er helt psyko-vanskelig, ok? Du er jo alt for patente. Du henger jo 1000... Jeg hører ikke hva du sier. Kom igjen, da. Disse lysene er litt vrine å tenne, ser det ut til. Antageligvis er det Ikea. Slik jeg kjenner det igjen. Det er jevnt mellom duellantene her. Det er ikke store forskjellen. Nå kjører du på nå, Ann-Kristin, Ja, nå så blir det kan du tatt ta dette her. Den er... Vegard ligger ett lys foran. Husk å holde den rett vinklet, så den ikke blir sånn her. Det er ikke bandet mer enn det trenger. Ja, det var et kjempetipp. Takk. Du må bøye blyanten, sier jeg, fyrstikken din, så du Ja, får for flagge det på. er jo en blyant. Ann-Kristin. Nå blir det varmt her. Å, kom igjen nå, da. Leder du, eller? Jeg ser ikke det her. Det er fint, ja. Det er fabelaktig innsats. Kom her, Ann-Kristin. Veldig bra, kom her til meg. Det er slik, nå skal vi se her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Og Ja, så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Neida, det var ikke det. Vegard og Bård! Bård! Baros! Det ble seier 21-16 til dere gutter. Så da må vi si at... Å ja, nå så det litt bedre ut her. Det så veldig skremmende ut i den vinkelen der. Ja, nei, det må jo kunne si det da, at det har blitt en fantastisk start for dere også i kveld. Uff, ja. Men uslåelig er dere ikke, det vet vi, Ann-Kristin. Hva tenker du akkurat nå? Nei, Er du først og fremst sint? jeg er ikke så sint, men Men det går litt dårlig akkurat nå. det går litt dårlig akkurat nå. Ja. Men tenk på det, at det er 15 øvelser skal vi gjennom. Vi har bare gjennomført 4. Det er uendelig mange poeng å spille om fortsatt. Ja. Er det sånn? Og etter at den 4. øvelsen er unnagjort, så betyr det at 4 poeng til Ylvis her, det gir 10 til sammen, mot Ann-Kristin foreløpig 0. Her er øvelse nummer 5. Ja, nå er det sprangridning som er neste punkt på programmet. Og føler du deg mer hjemme her, Ann-Kristin? Ja. Hæ? Har du hest? Nei. Nei, jeg har ikke hest. Har du ridd før? Jeg har ridd før, da. Du har det? Ja. Hva er deres erfaring med hest? Yes. Jeg har blitt skutt etter på hest en gang. Du har blitt skutt. Ja, i Afrika så var det en narkotikaruset politimann som skjøt etter meg når jeg var på hest for første gang. Så hesten gikk opp i galopp. Hadde ingen kontroll. Livredd. Aldri vært så redd i hele mitt liv. Men fin historie. Ja. Det er fin historie. Hvem av dere to er det da som skal i ilden her? Det blir vel narko-Vegard som må ut. Ja, jeg vet ikke. Er ikke det? Jo. Jeg har aldri vært borte i hest, så dette Nei. tror jeg Vegard må ta. Jeg kan godt ta det. Da går vi ut, Vegard og Ann-Kristin. Dere skal i ilden. Og da skal vi ut og se litt grann på denne løypa, hvor vi blant annet om en stund skal få hilse på hesten Argon. Det er en kort og hektisk løype dette, som skal ris etter 8-tallsprinsippet, og her finner vi kryss, rekk, vann og travbomhinder. Dette er Argon, en ballak på 22 år som tidligere var tømmerhest. Og det skal bli veldig spennende å følge Ann-Kristin og Vegard i den neste øvelsen, men det skjer altså etter pausen, så heng med oss videre.
Velkommen tilbake til Hvem kan slå Ylvis? Vi har, som dere ser, beveget oss utendørs, og det er sprangridning, klassisk sådan, som står på programmet. Og når vi ser på Ann-Kristin og Vegard her, det er jo forunderlig hvor kjekk man kan bli som mann. Jeg vet ikke, jeg føler meg så utrolig dum i dette. Ja. Dette er det dummeste kostymet jeg har hatt på meg hittil. Egentlig så er det litt sånn herfra opp så kunne det vært en litt sånn kjekk arabisk fyr som rei litt over sammen med Shaid Lady Jarrah. Diana og sånn. Ja. Men herfra, altså. Så ser du helt Og åndssvak ut. så danser sånn robotdans på 80-tallet. Ja, men du ser jo ut som du skal ha nær sagt, men du er kanskje litt sånn feminin i klesstilen. men Takk, det er i like noe så. måte. Nina, velkommen til deg. Du er eksperten her. Du er på landslaget i sprangridning og en fornem figur. Fortell meg, hva er viktig for disse to utøverne å tenke på i denne øvelsen? Det som er viktig er jo å vite hvor gassen er og hvor bremsen er. Gassen? At man må trykke med bena for å få hesten frem, Ah. og så må man dra i tøylene hvis den skal stoppe. Ok. Så det er litt sånn grunnregel, så kan man det, så er i hvert fall det en god start. Nina, du får sette deg inn sammen med Gunnar i kommentatorboksen, så får vi dine kyndige kommentarer når vi straks skal sette i gang, så bare løp inn, du. Ja. Lykke til. Takk, takk. Stillingen er 10-0 foreløpig til Ylvis-gutta. Jeg skulle nesten ikke sagt det nå, for da blir hun, Ann-Kristin her, hun blir helt grønn i ansiktet, men det er mange øvelser igjen, og denne øvelsen den gir 5 poeng. Og på hvilken måte har du og hest, Vegard, det er... Hånd i hanske. Det er hånd i hanske, det. Ja. Jeg har fått beskjed om at jeg ser ut som en idiot når jeg løper av mine samboers venninne. Ja. Og jeg har også fått beskjed om at jeg ser ut som en idiot på hest. Da gleder jeg meg til å se det. Du Ja. skal starte. Du kan bare sette deg på hesten, Ann-Kristin. Da skal du få lov til å se hvilke feil han gjør. Og dermed så kan du kanskje innkassere seieren her. Hvordan setter man seg på en hest? Reglene her er som følger, Vegard. Må du komme her litt? Vegard, kom litt til her. Ok, Kom her. takk. Jeg glemte reglene, jeg, vet du. Ja. Reglene er som følger i denne øvelsen. Dere skal forsere hindrene i korrekt rekkefølge. Det er 2 runder dere skal fyke av gårde med. Hvis dere river et hinder, så er det 3 sekunders tilleggstid. Og det er maksimal 2 minutter dere kan ri, eksklusiv da tilleggstid. Lykke til, Vegard. Takk, takk. Det blir spennende, Ann-Kristin, å se hvordan dette går. Ja, ta den inn på den her. Har du ridd mer enn det du har innrømmet foreløpig? Jeg har jo sittet på en hest og ridd litt, men jeg har ikke hoppet av over noen hinder og sånn, så... Nei, du har ikke det, nei. Nei. Nå er det ikke så veldig høye hinder her, men Nei, jeg vi får så nå se. det. Gunnar, da er vi klare her, så da kan dere bare få bivåne og kommentere dette her på beste vis. Ja takk, vi er ganske klar, vi er ikke det, Nina? Jo da, vi er klare, vi er Ja. her. Dette er altså Argon da, som er 22 år gammel, Wallach, tidligere tømmerhest, og han gjør som han vil. Ja, nå sa jeg at det var viktig å trykke på gassen her, og det er å trykke med beina. Han er mest opptatt av å dra i tøylen, eller... Er du klar, Vegard? Ja, faen, nå begynner jeg å gå på sidelengs her. Kom igjen. Det Klar, gjelder i hvert fall å prøve å få ferdig, hesten til å gå! gå da. Han var litt opptatt av at han skulle være cowboy. Der, ja. Oi, se her ja. Eleganse. Og skritter over, det er ikke mye, ja, han traver, nei, han går over, ja. Akkurat, ja. Det er ikke helt sprangridning dette her, synes jeg, men han kommer jo vinnerne. Nå skal han over vanngrava her, så det er jo spennende å se. Kjør det på. Han tar seg fint igjen, også, men den hesten den liker jo ikke vanngrana, det ser vi fra før. Det vet vi, men han tar seg på. Nei, det går bra. Kom igjen! Kom! Kom! Hopp! Kunne jeg her ha trykket litt mer med bena, hatt litt fart. Han får ikke hesten til å hoppe hindrene uten å... Her har han litt fart igjen, vi ser om han får han til å hoppe over her nå. Ja, det er ikke noe riv ennå, slik at det er feilfritt så langt. Og så er det trabbånd. Og det går bra, så skal han over vannhinder en gang til. Ut i vannet! Se om han får han til å tråkke. Var i hvert fall nærmere vanngrava nå. Ja, Litt fart nå, så kan han få han til å hoppe over. Han blir ikke... det ble ikke mye fart. Der så var det et riv. Det betyr 3 sekunder i tillegg for klokka, og så er han i mål med sluttid hvor flott du gjorde det nå. 1:05,91. Han er veldig fornøyd med egen innsats nå, Vegard Svein. Det lønner seg å ta begge bena ut av stigbøylen før man hopper av, så kan man unngå dette her. Yes. Jo, jeg gjorde sånn. Ann-Kristin, bare sett deg på hesten, du. Ja, Vegard, det var... Jeg er sliten. Du startet opp i et voldsomt tempo, men så gikk det litt tregere etter hvert. Ja, men jeg
kjørte hælene inn I siden på han. Kanskje han ikke likte det. Hælene er ikke det låret du skal bruke. Hælene skal jo henge nedover. Skal de det? Du må liksom ta den underfra. Ja, sånn ching-ching. Skal ikke man det? Nei, du skal klemme inn knærne. Skal man det? Ja, Er ikke det man skal? Vegard, du fikk 1.05,91 på første runde. Hva synes du selv om tiden? 1.05,91. Ja. Det beste Hva? tid. Personlig beste. Det personlig beste tid, ja. Ja. Nei, men da får vi se om Ann-Kristin kommer seg kjappere av gårde her, Gunnar. Hun I alle fall klar, så ordet ditt. Ja, og Lykke til. Vi skal jo se litt på disse hindrene, da, som I utgangspunkt her 30 cm høye omtrent. I internasjonal konkurranse, Nina, så det mye høyere. Da de opp mot 1,60. Klar, Ja, 1,60. ferdig, go! Så det vel ikke... Kjør på! I min verden ikke det helt sprangridning, men Ann-Kristin jo I gang, og hun har I hvert fall litt bedre tak om tøylene, ser vi. Nesten så det blir hopping her. Kom igjen. Ut I vannet, da. Og litt forsiktig, litt nølende. Kom igjen. Kom igjen. Han startet så fint. Nå lister han seg over. Kom igjen. Det var vel litt sånn, hun kjente vel at den løftet beina litt høyt, så ble jeg vel litt reservert nå. Ja. Redd for at Kom den skal hoppe til. Men for å få hesten til å hoppe, så den nødvendigvis nødt til å ha litt fart. Kom igjen. I hvert fall I trav, da det travhoppning, og aller helst I galopp. Da faktisk det mye lettere å følge hesten I spranget, hvis man kan få til å holde galopp. Kom igjen. Skal vi over vannhinder en gang til, og så runde. Men nå går tiden veldig fort her. 1.05,91 var altså tiden til Ylvis. Kom igjen. Og så var det en kryss, og så var det en rekk. Og så må vi... Nei, da går tida for fort. Så stanset vi der, ja. På 1.08,93. Da får vi se hvordan Vegard gjør på andre runden her. Vegard, du klar? Da Vegard klar for å få hesten. Klar, ferdig, go! For å få hesten til å gå ordentlig, så presse hælene, lå ned til siden. Ja. Oi, se her, ja. Ja, nå, Presse med hælene, eller med leggen. Presse med under kneet. ja. Og tråkke litt ned I bøylen, så får man litt bedre balanse. Så han tipper med tærne litt fremover. Kom Det igjen. litt vanskelig å holde balansen. Kom! Kom igjen! Aragon begynte fint, men nå... Nei, og så det et riv til. Åja, nå drar jeg. Så det gjelder da I sprangridning å se fremover, ikke snu seg og se bak på de feilene man har gjort. Det får man ikke gjort så mye med. Nei, ikke sant? Tja, tja, tja. Så var det kryss. Ja. Han blir nå instruert her I å trykke med lårene, så det kanskje det han prøver mest Kom på. igjen! Prøver med hælene her, sånn å komme til med leggen, så... Her, ja. Så våkner han til igjen, og lukter han at den snart hjemme. Og så det vannhindre da. Kom igjen! Oi, det går rolig. Oi! Og ut på oppløpssida! Vegard bruker seg ikke så mye nå, I hvert fall som han gjorde I stad. Men tiden blir dårligere. Han hadde 1.05,91, og nå han oppe I 1.07 allerede. Og så nærmer ekvipasjen seg mål da. Trøtte og slitne. Og så målstreken passert akkurat der på et 2018. Og da har vi sett at hesten starter offensivt. Og hun har ikke, du klar, Ann-Kristin? ikke noe tjuvstart, vet du. Klar, ferdig, go! Sånn, ja. Og så må vi komme på hesten I gang, da. Ja, så traver vi litt. Elegant åpning, fin åpning på Kristin. Så tar vi det neste. Akkurat det samme. Og så full fart mot vannhindre. Ikke få hesten til å sakke av nå, da. Det det som skjer. Man blir litt våt på hovene, og det liker han ikke. Gå med stigbøllen igjen nå, så hun klarer å holde balansen her. Kom igjen. Kom igjen. Så han våkner til igjen. Så det kryss. Og så skal... Over noen travbommer her. Ja. Da går jeg på utsida av de travbommene, rett på krysset igjen. Hadde vært morsomt hvis vi fikk sett ett sprang her da. At ikke han bare skrittede traver over alle innerne. Ja. Kom igjen. Se om vi kan få det her på slutten. Kom igjen. Og så det en kryss til, og så det en rekk, og da begynner vi å nærme oss mål, og klokka... Tiden kjempegod, da. Ja, kjempefin tid. Går hun på 57,43. 57,43, Ann-Kristin, og vunnet! Det var blakke minutter. Kom her, Ann-Kristin. Ja, gratulerer. Endelig, nå gikk det bra. Ja, nå gikk det min vei. Ja, det gjorde det. Endelig.
i siste forsøk. Men det var ikke, den gamle hesten der var ikke lett å få i gang. Nei, som en gammel motor. Ja, ja Det er veldig betryggende at hun må ha med seg en 22 år gammel hest for at hun skal klare å vinne. Det er fint. ja, ja da, men du... Så hesten du skal skylde på nå? Jeg skylder på hesten. Ja. En og alene. Ja. Du hadde jo et artig fall der, men det kan vi ta litt senere, Vegard. Eller ikke. Vi skal gå inn på stillingen, og nå er det atskillig mer trivelig for deg, Ann-Kristin. Nå er det ikke lenger 10-0, men etter 5 øvelser så er stillingen 10-5 til Ylvis-guttene. Og det kan skje store endringer her, for i neste øvelse, som er den 6., så er det altså 6 poeng som gis ut. Og da er det plutselig 11-10 til deg hvis du vinner den. Vi skal gå inn. Gunnar, du har litt av hvert, i hvert fall litt å vise fram mens vi går inn. Det var jo ganske spektakulært det vi så her, da. Et typisk eksempel på hvordan man kan ri. Vegard gjør jo en skikkelig jobb, da. Han maner hesten så godt han kan, er litt urolig i overkroppen, og det forvirrer jo hesten, som helst vil ha rolige ryttere. Og dette er jo aldeles praktfulle ridebilder, som kommer til å bli grunnskole for norsk ryttesport i lang tid fremover. Men så tok altså Ann-Kristin over etter hvert, og nå, foran neste øvelse, så er stillingen 10-5 til Ylvis. Ja, da er vi tilbake i studio, og det er jo bare å fyre løs med den neste oppgaven. Ja. Her er oppgave nummer 6. Så går vi litt tilbake her, så vi får bordet på plass, for neste oppgaven er rett og slett «Mitt skip er lastet med». Kom her, Ann-Kristin. Det er en hukommelsesøvelse. Husker den fra de gode gamle dager, hvor man satt i bilen og... Det bør man jo, ellers ligger man tynt an. Ja. Hvordan er det med hukommelsen her hos dere? Du er dårlig på å huske sånne ting om hvem du var sammen med før, for eksempel. Så, det husker ikke han. Nei, men jeg kan godt ta det. Ja. Men jeg garanterer ikke noen ting. Ok, da kan du bare sette ned i pausekroken, Ja. Vegard, og slappe av etter din sprangridningsøvelse, Ann-Kristin og Bård. Reglene her er som følger. På hvert av disse kortene som er her, så står det altså et ord, og dere skal annenhver gang trekke et kort. Og så skal dere lese ordet som står på kortet høyt, og det vil si den av dere som begynner sier «Mitt skip er lastet med», før dere trekker det første kortet og sier ordet som står på det. Og så må det neste gjenta det første ordet som ble sagt, og så se hva som står på kortet. Det er veldig viktig at dere sier de ordene som er gjentatt tidligere, før dere trekker kortet når det er deres tur. Ja. Den som først blingser og ikke husker, den taper. Ingen sjanse nummer 2. Ingen mulighet for nummer 2, nei. Ja. 6 poeng, det står det om. Bård, du kan begynne. Vær så god. Mitt skip er lastet med epler. Mitt skip er lastet med epler og bildekk. Mitt skip er lastet med epler, bildekk og tamburiner. Mitt skip er lastet med epler, bildekk, tamburiner og okser. Mitt skip er lastet med epler, bildekk, tamburiner, okser og sikringer. Mitt skip er lastet med epler, bildekk, tamburiner. Og tenker jeg. Okser og penger. Det var feil. Det var sikringer. Sikringer. Ja, det betyr at Ylvis-gutta vant den øvelsen. Ja, det gir det. Ja, det betyr at etter at denne sjette øvelsen er gjennomført, så er stillingen som følger. Det er 16-5 til Ylvis-gutta. Yeah! Ok, vi går videre. Er dere klare? Her er den 7. øvelsen. Ja, vi har kommet fram til dagens andre quiz. Og quizen nå er «Hvem er dette?», hvor dere får se bildet av en kjent person, og dere skal fortelle meg altså hvem det er. Ann-Kristin, er du flink til å huske navn da? Nei. Ikke det? Nei, så du gruer deg til den øvelsen her?
Ja, vi får se. Ja, så får vi se. Hvem av dere skal løse oppgaven nå? Jeg lurer på om kanskje Vegard skal ta denne her. Skal jeg det? Jeg vet ikke, jeg føler vi er på denne 50-50-greien igjen. Nå var det du som gjorde forrige, så kanskje jeg skal gjøre det da. Ja, ta denne du. Ok. Ok, Bård. Jeg brukte opp flaksen min sist. Ja, du gjorde det, faktisk. Sett deg ned i pausestolen, du, Bård, så går vi opp til quizbordet. Ja, kjendiser er tema, og vi viser også et bilde, og den første som klarer å gjette hvem det er, får 1 poeng. Og når dere trykker på knappen, så har dere 5 sekunder på å svare. Eller så er det riktig, så er det altså 1 poeng, og så er det feil, eller ikke klarer å svare innen fristen, da går poenget til motstanderen. Og det er førstemann til 7 poeng. Dere har forstått reglene? Ja. Er dere klare? Yes. Her er den første oppgaven. Janet Jackson. Janet Jackson er korrekt. Det vet du jo! Ja, men jeg tror ikke for sent. Bra, Kristin. Ny oppgave. Jeg tenkte Diana Du må Ross. ikke bli slapp bare fordi vi leder. Hvem er dette? Aune Sand! Hæ? Det er helt riktig. Trodde du hadde tatt feil nå, eller? Jeg bare, hæ, hvem er det? Så sa jeg noe. Men det er greit. 1-1. Ny oppgave. Hvem er dette? Angela Merkel. Angela Merkel er helt korrekt. 2-1. Neste oppgave. Hvem er dette? Mel Gibson. Mel Gibson er helt riktig. Det var 2-2. Ny oppgave. Hvem er dette da? Bellona-mannen. Fredrik Bellona. Fredrik Hauge! Nei! Det var dessverre for sent. Det ble et poeng til deg, Ann-Kristin. 3-2. Ok, greit. Vi må være pinlig nøyaktig her. Ja. Neste oppgave. Fokus nå. Ja. Hvem er dette? Hopper og danser. Ah, jeg har det. 1 sekund igjen. Nicole Richie. Nicole Richie er riktig. Dunk! 3-3. All night long. Datteren til Lionel Richie. Ja. Ny oppgave, 3-3. Helt jevnt. Hvem er dette da? Abe Lincoln. Abraham Lincoln. Det er helt riktig. USAs 16. president. Yes. 4-3, Vegard. Ny oppgave. Hvem er dette? Rihanna. Rihanna er helt riktig, Augustin. Eller Robin Fenty. 4-4 er stillingen. Ny oppgave. Det var da voldsomt da. Hvem er dette? Han er i Zimbabwe. Robert Mugabe. Det er riktig, men det var for sent. Poeng til deg. Jesus. Poeng til Augustin. For sent. Men du har et brak med kunnskap oppi hodet ditt. Hvem er dette? Hun heter Vukocevic, men fornavnet heter Kristina. Kristina Vukisevic. Vukocevic. Vukisevic. Hvem er det? Hekkeløper. Nå skal vi til neste oppgave. Stillingen er 5-5. Her følger oppgaven. Hvem er dette? Steven Spielberg. Steven Spielberg er helt riktig. Ja, da kan dere dra i land seier nå, Vegard, hvis du får riktig. Er du klar, Kristin? Ja. Neste oppgave. Lassie. Lassie er helt riktig, Kristin. Da står det 6-6. Å, herregud. Det dreier seg om 6 poeng, og den avgjørende oppgaven kommer nå. Ikke tenk på det. Hvem er dette? Dette vet du, Vegard. Kom igjen nå. Silvio Berlusconi. Idiot!
Nei! Sarkozy! Sarkozy! Nicolas Sarkozy er riktig. Vinneren er Ann-Kristin! Det var kjempefint. Se her, Vegard. Nå får du kjeft av bror din. Berlusconi! Ja, Berlusconi! Ja, hvor kom den fra? Jeg sier bonjour, je m'appelle Berlusconi. Idiot. Du ser Jeg bare driter meg ut. Ok, jeg kan Krangler seg imellom, så er det iallfall en lett kunne jo Ann-Kristin som alle, står her. Stillingen etter den 7. øvelsen ser slik ut. 12-16 til Ylvis-gutta. Og nå er det igjen. Vi skal ha en liten pause med å komme tilbake med masse rart av morsomme og spennende øvelser. Stay tuned, som det heter. Kom igjen, da! Idiot! Nei! Velkommen tilbake til Hellerudsletta like utenfor Oslo og programmet Hvem kan slå Ylvis? Vi er utendørs igjen, og etter at 7 øvelser er unnagjort, så er Ann-Kristin har 12 poeng, mens Ylvis-gutta har 16 poeng. Veldig jevnt, og masse kan skje selvfølgelig. Vi skal bevege oss til øvelse nummer 8. Ja, i øvelse nummer 8, som gir 8 poeng, så er det kortbaneløp på skøyter av alle ting som vi skal gjøre her. Og ja, Ann-Kristin, hvordan er det særlig med dine skøyteferdigheter? Er de Det er mange år siden, så Ja. det her blir gøy. kunstløp eller lengdeløp, eller? Nei, det er så liten og hadde det gøy. Ja. Sånn er med tre. Dere som er fra Bergen har jo ikke de beste vinterforholdene, så har dere gått på skøyter egentlig? Ja, Bo har jo gått en del, du har gått en del på skøyter. Jeg har ikke gått så mye på skøyter. Jeg har hatt rulleskøyter. Og rulleskøyter. Ja. Eller Rulleskøyter. Hva det heter? Ja. Blades heter det. Ok. Okay. Kids da. Så det, jeg tror at jeg skal ta denne øvelsen her. Men da får du og Ann-Kristin gå bort og ta på dere skøytene her, og alt det utstyr som trengs, og så skal vi andre, vi to, vi skal sette... Vi andre. Vi andre, vi skal følge nøye med på hva som skal skje her, så bare gå i vei dere, folkens. Skøyteløp i juni, det er mulig på plast som vi har her oppe. Her vinner den av dere som først fullfører 10 runder på banen. Hvis dere går på innsiden av banemarkeringen, så blir dere diskvalifisert, og faller dere, så er det ingen som bryr seg om det. Da er det bare å fortsette. Det er 2 startstreker, og dere skal starte på hver deres side av banen. Og som sagt, den som kommer først i mål etter 10 runder vinner. Ok, er dere klare? Yes. Klar, ferdig, go! Ja, det er konsentrert og fin start fra Bård. Og Ann-Kristin går på rumpa ganske kvikt, og det betyr jo da at Bård leder, og hvis ikke han går på bakken han altså. Og Ann-Kristin har problemer, ser vi. Det er en stund siden hun har gått på skøyter. Litt Bambi, men Bård suser rundt, klarer seg på yttersiden av markeringene. Og sklir rundt svingen, og vi ser Ylvis har 3, han har 4 snart. Mens Ann-Kristin ligger foreløpig på 2 runder, og så går vi nesten på nesa en gang til, Ann-Kristin. Dette er ikke lett. Det er liksom helt feil årstid. Skøyteløp i juni, det hører liksom ikke med. Så prøver Ann-Kristin å styre inn, men vi ser at Ylvis har 5 runder, og elegant stil. Det er nesten så han kan legge hendene på ryggen og gå veldig konsentrert. Legg hendene på ryggen, så får vi se på deg. Om du klarer det også. Nei, han velger å ta det helt sikre. Da ser vi der 7 runder på Ylvis og 4 på Ann-Kristin. Nå må noe helt alvorlig skje her hvis Ann-Kristin skal klare å få poeng i denne øvelsen. Altså, peiling, jeg bare går her. Han bare går, ja. Går og går. Hvor mange runder han har gått, det vet han ikke. Han nesten så han blir svimmel. Ann-Kristin har trøbbel. Han må fullføre, Ann-Kristin. Hold deg fast i markeringsbøyen, og Ylvis er inne på siste runden. Og pass på så du ikke blir disket nå. Han skal gå litt baklengs nå. Tar en Bjørn Dæhlie over streken her. Og går i mål på 1.28,72 og vinner øvelsen. Mens Ann-Kristin da har fullført 6 runder. Ja da! Ja da! Ikke rop så igjen. Begynner vi å slå nå? Oi, oi, oi. Ja, Bård, gratulerer med seieren. Inni her.
Inni her fikk du strekk. Nei, det var vondt i lengden. Var det nå du snudde deg og gikk baklengs, kanskje? Ja, det var litt kjekk, ass. Det var ikke så surt å tape nå, Kristin, kanskje? Det var ikke skapt for deg, den øvelsen? Nei, det var ikke det. Nei, det var ikke det. Det var 8 poeng som vi deler ut i denne øvelsen her, og Bård han var suveren for Ylvis-gutta sin del. Dermed er stillingen 24-12 etter at 8 øvelser er unnagjort. Ja da! Her ser vi Bård passerer i fin stil på yttersiden, mens Kristin mer eller mindre har parkert i den rundingsbøya. Og så prøver hun seg da å kutte short, men det er jo på nippet til å bli diskvalifisert, så hun må skjerpe seg litt, mens Gromgutten fra Bergen, han går bare og smiler. Her koser han seg. Litt overlegent da til slutten, litt jålete, og klar seier. Ja, i øvelse 9 som gir 9 poeng er det nå kassestabling som vi skal holde på med. Og hvor ofte har du drevet med det ungdommens tid, Ann-Kristin? Nei, det har jeg vel aldri prøvd. Hva med dere? Dere har vel ikke... Har sævla mye inne på bruket, ja. Ja. Nei, nok om det. Vi har i hvert fall bestemt at Vegard skal ta det, fordi at han veier mest. Gjør du det? Ja. Hvor mye veier du sånn cirka, Vegard? Jeg veier 74-73, kanskje. Ja, såpass, ja. Eller, vi har ikke bestemt det. Jeg tenkte det. Men jeg tenkte at fordi at da får du mye vekt nedover, blir det stabilt. Er ikke det en god tanke? Nei, men det går helt greit. Mener du at han har en pæreform i kroppen? Nei, jeg vet at jeg er veldig stiv og støl, og Vegard er mye mer... Jeg tror nok mer på det, altså. At jeg er mer sånn climbing edderkopp-fyr, mens han er mer en sånn stokk. Ok, Bård. Da får du stokken Bård sette deg ned der borte. Stokken Bård går bort. Mens Vegard og Ann-Kristin, dere kan gå bort og begynne å feste seletøyet. Førstemann å ta på selen, da. Kom igjen. Konkurranseinstinkt. Og reglene er som følger. Dere får 3 minutter til å bygge det høyeste tårnet. Dere klarer av disse buskassene, men det skal til enhver tid stå oppå tårnet dere bygger da, om ikke helt på toppen. Dere får overrakt nye kasser underveis, og hvis dere raser kassene, ja, da må dere begynne å bygge på nytt igjen. Vi starter med at dere får 3 kasser som blir plassert foran dere. Deretter så får dere alle de kassene dere vil, men en av gangen av deres medhjelper. Er dere klare? Yes. 3 minutter fra nå. Ok, nå må du ta det med ro. Ja, jeg tar det med. Det er vi som leder, så bare slapp av. Ja, jeg slapper av, jeg. Yeah, bring it to me. Jeg tror det er lurt å alltid ha mye kjøtt over. Boys! Nei. Ja, da må vi ta ned ned i bakken, og da må vi ta bort den der, og Ok. bort den der, og begynne på nytt igjen. Ja vel. Sånn er det. Nei, dette er jo håpløst. Kom igjen. Ok. Men det går bra, for nå er det rett til Ann-Kristin. Yep. Fin stilling du er der, Vegard. Takk. Å gå i spagaten når vi holder med bruskasser, det er ikke dårlig. 2.15 er det igjen. Hun er litt kjappere enn deg. Du må prøve å få opp gassen. Ja. Og Ann-Kristin, det er helt jevnt mellom Ann-Kristin og Vegard. Så mye kan jeg si. Hver tida. Hvilken tid er det nå? Jo da, 1.55 er det igjen nå. Det rakk. Det er veldig likt. Det ser ut som et eller annet sånn... Ann-Kristin er i Veldig følingen nå. unaturlig. Nei, nå leder han. Nå må du gi gass. Jeg gir gass. Det virker som du har kommet litt for høyt opp i forhold til kassene, Vegard. Ja, nå har jeg et godt konsept for. Sånn. Ja, men hun leder, så det er bare å komme et bedre konsept. Hun er 2 kasser over deg. Kom igjen, da. Tid! Ja, det er utrolig, veldig jevnt mellom dere to, men Ann-Kristin er knapt til ledelsen. Det er tiden. 1 minutt igjen. 1 minutt igjen. Hun leder med 1 kasse. Hvordan har du det, Vegard? Ja! Har du det bra, Vegard? Hva er stillingen nå da, Bård? Ja, hun leder med 1 kasse. Kom igjen. Du henger bare litt etter hele veien. Ja. Men ikke begynn å bli tjukk og dum nå. Nei. Kom igjen. Wow. Det er så jevnt, det er så jevnt, det er så jevnt. Det er så uhyre jevnt.
Ja, sjakk, matt. Ja, kom igjen nå! Hæ? Hun leder så vidt med en. Hæ? Det er så jevnt, så jevnt. Det er bare sekunder igjen. Hvem leder? Hun! Det er bare 10 sekunder igjen. Det er nesten helt likt. Ann-Kristin opp i en liten levelse. Nei! Ann-Kristin er vinner! Nei! Det var gøy! Idiot! Hva er det? Hvordan har du tenkt å komme deg med, Ann-Kristin? Nei. Hæ? Skal du stå der Kom og stå. uten hjelm? Jeg vet ikke hva Kom og jeg stå. tørte. Det er jo fantastisk hvis du gjør dette her. Ekstra for det. Hva? Vant jeg ikke? Nei. Hei! Skal jeg få hoppe? Ja, så. Her kommer en meget bra Ann-Kristin også, gratulerer. Var det fysisk krevende? Var det... Nei, men det gjelder å holde balansen. Der hadde jeg liksom begynt på den nye teknikken om å ikke holde på toppen. Ja. Da fikk jeg problem med å sette oppå den øverste. Ok. Masse småting der, vet du. Ja. Se her, ja. Det var fint. Ja, Men det du valgte. den, you had it coming. Ja. Da er det seier til deg i oppgave 9, som gir 9 poeng. Og dermed er stillingen 21-24. Og det er veldig blid nå, synes jeg. Ja, det er det. Nå skal dere i løpet av 2,5 minutter finne et visst antall personer som skal stå på disse vektene her. Som dere ser, det er svære vekter. Det er ingen av oss som har dette her hjemme på... Kom litt tilbake her. Det vet du ingenting om. Hva? Har du så store vekter hjemme? Ja. Dette er... Her skal dere, Ann-Kristin, Bård og Vegard, her skal dere rett og slett ut blant publikum, og så skal dere finne det antall publikummere dere ønsker, som skal ende opp på denne vekta her, hver hos dere, på 417 kilo. Altså, dere må besiktige og se nøye på de forskjellige folka rundt her. Men man kan- Så må dere gjette på hvor mye de forskjellige veier. Og den som kommer nærmest til 417 kilo, den vinner øvelsen. Kan man ta så mange personer man vil? Hva? Ja da, du kan ta så mange du vil. Eller du kan ta en på 470? En på 417 kilo, hvis du finner jeg. Det er kanskje litt ufint. Jeg tror det blir dårlig stemning. Ja, hvem av dere skal gjøre denne øvelsen da? Vet ikke jeg. Nei, egentlig så har jeg litt lyst til at du skal... Jeg er jo kanskje flinkest med vekter og sånt. Ja, men du fikk med matematikk og sånn her weight and balance igjen, med det flysertifikatet. Jeg er flinkere med weight and balance. Ja, nettopp. Det var... Jeg tror det. Vi får ikke ta. Jo, jeg er med. Hva ser du på denne øvelsen her, Kristin? Jo, i boksing så er det jo inndelt i vekstklasser, så jeg er jo vant til å se. Ja, du ser noen motstandere. Ja, det kan være en fordel, kjente jeg nå. Ok, Vegard, da skal du ha øvelsen. Bård, du setter deg ned der borte. Ok. Og det er altså slik at guttene skal plukke ut kvinner, og Kristin, du skal plukke ut menn, for å gjøre det ekstra intrikat og vrient her. Husk at dere ikke skal plassere disse menneskene på vekten før etterpå. Har dere skjønt oppgaven? Yes. Da er vi i gang. Dere får 2,5 minutter fra nå. 417 kilo, det er sånn. Nei. Skal vi se. Nei. Må jo bare begynne her. Bare bli med, du. Please. Vil du være med? Husk på at kvinner har sånn underhudsfett. Ja, jeg vet det. Jeg tenker underhudsfett hele tiden. Det blir så mange hvis jeg skal ta det. Du vil hjertelig velkommen, og du også hvis du vil. Ikke? Nei, ok. Det går fint. Det går an å si nei. Du, vil du komme? Bare kom ned og stille opp her. Men du, Vegard, det er bedre å ta mange eldre enn masse barn. Vegard, Ja, men jeg tar ikke masse barn. Jeg tar jo... Du kan være med hvis du vil. Jeg har ikke så lyst. Jo, du har lyst. Vil du være med?
Du vet, ikke? Du Hvis du tar få og tjukke, så er det færre gjetninger. Ja, men de er jo ikke tjukke, nå må Nei, du gi men deg. prøv å finne tjukke. Ok, dere to også. Kan jeg bytte ut og sånn, eller har det... Vegard og Ann-Kristin, dere kan bytte ut hvis dere vil. Bare så dere er klar over det. Dere kan bytte ut folk dere har valgt ut. Løpe bort på linjen. Men det må skje innen tidsfristen, da. 1 minutt og 20 sekunder igjen. Vent da. Eller nei, kan vi bytte tilbake igjen? Bytt med han. Jeg vil ha det her likevel. Det er lov til å bytte, Vegard. Nei, ikke deg. Deg. Nei. Dere to kan komme fremover. Ok. 1 minutt igjen. Ja, det er fint det. Ja, men dette er fint. Bytt med deg, og så du inn. Jaha. Dere har gjort et litt ulikt utvalg, ser jeg. Nå er det ikke lange tiden igjen. 30 sekunder igjen. De får ikke plass på vekt engang. Du må jo tippe 17. Det er vel ikke ofte at dere har blitt betraktet på den måten her, gutter? Jeg tror kanskje det blir litt over. Du må nesten gå tilbake, du. Det ble for mange. 10 sekunder. Sier du at det ble for mange? Kom igjen nå, da. Er ikke dette fint, da? 5 sekunder. 5 sekunder, kjapt. Og der er Nei, du må gå vekk, du. Sorry. Det gikk akkurat. Jeg gikk akkurat. Ok, Vegard og Ann-Kristin. Ja. Nå er det slik at dere skal plassere annenhver gang en person på vekta. Den av dere to som kommer nærmest 417 kilo, den personen vinner 10 poeng i denne øvelsen. Og jeg tipper at Ann-Kristin, din første kar som skal på vekta, han gleder seg til å vise folket hvor mye han veier. Å, herregud. 82 kilo. Oi, ja, det var jo mindre enn i morges, ja. Please. Ja, Så her, vet du. vi sier jo intet om en kvinnes vekt, selv om du er aldri så slank. Kom med han, får vi legge sammen da, hvor mye han veier. 160 til sammen, ja. Ja, bare følg på. Alle som dere har plukket ut må opp på vekten. Og her er det 113,5 kilo for Vegard. Ann-Kristin, hvem er din neste? Du har bare sånn dere, du har vært litt sånn ute etter litt sånn menn, du, sånn skikkelig mannfolk med ordentlige kropper og sånn. Ja? Hvor mye viser vekta bort hos deg nå, Ann-Kristin? 245. Ja. Du går Kan jeg ta sånn to, her. da? Da tar du en til. Ok, vær så god. Og da er vi oppe i 187 kilo eller noe sånt der borte. Ann-Kristin, neste. Begynner å bli tett her. Oi, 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 nå blir det jo spennende, for at nå har du også bare én igjen, og det er 324 kilo. Da er jeg spent på hva du veier! Det der kan være bra. Ok, da Vegard, din tur. Ta 2 om gangen, han da, eller så blir det Nei, han må kostende. ta de 2 på... alle må på da, vet du. Ja, alle må på. Vente med hun vesle jenta til slutt, tenker jeg. Ja, det tror jeg Hvor mye nok. er du på, Vegard? Ja, nå er vi på 252,50. Det er 2,50 over deg. fornøyd, med andre ord. Da kan du ta en til, Vegard. Da tar vi en til. Jeg synes dette er den dårligste taktikken jeg noensinne har sett. Hva da? At du skal ha så mange. 328 kilo. Du har 3 stykker igjen. Ja, det og blir du litt har heftig, tror jeg. 324. Da tar vi en til fra deg, Vegard. Ok. Da kommer du vesle jenta opp. Ja. For å gjøre det ekstra spennende. Ja. Det er 51. 351, og da, Ann-Kristin, kan du ta din siste Det er ikke mer enn 100 til skikkelig sterke sammen. kar oppå. Det er nå rykker du. 424,5 kilo. Jesus! Jeg sa jo det ble litt over. Ja, Vegard, din tur. Da Ja, vi tar en om gangen. Dere to En kan om bare... gangen. En om gangen, ja. En, Ok, en, ok. Ja, ja, det virker jo sånn, ja, det selvfølgelig. Nei! Nei! 518 kilo! Det var en suveren seier til Ann-Kristin. Ok, takk. Takk skal dere ha, alle sammen som var Tusen med på hjertelig vekta. takk. Jeg sa det jo til deg. Ja, jeg vet det.
Du pøste på med små barn. Og, ja, men det var det jeg ville ha folk opp på linjen, så ville jeg hive de vekk. Og det gjorde jeg, men jeg tok en for lite. Ja. Det var i alle fall så matematikkunnskapene dine var det som var en av dine fremste egenskaper. Ja, takk. Ann-Kristin? Ja, hva synes du nå? Etter en treg start, får vi si, på kvelden, så var du ikke bare blek, men du var slett ikke fattet heller, og var nærmest grønn i ansiktet. Men nå er alt så meget bedre. Nå kommer jeg sterkere tilbake. Ja. Da er stillingen som følger etter at 10 øvelser er unnagjort. 31-24 til Ann-Kristin. Ja, dere skal nå møtes til en håndballstraffekonkurranse, eller 7-meterkonkurranse, som det heter på fagspråket. Den ene av dere står i mål, mens den andre skyter, og dere får totalt 5 skudd hver, og dere skyter annenhver gang. Ja, hvem skal stille opp for dere her? Jeg tenker at vi kan tenke enten offensivt, vi kan tenke defensivt. Sant? Offensivt, ett fett. Defensivt fyller du mer av målet, tenker jeg. Ja, i lengde, men ikke... Ja, men det er ikke akkurat her rundt liksom, livet. At jeg tenker mer sånn, ok, hvem av oss er det som har puttet på en landslagskeeper i det siste? Ja, ok, greit. Det er meg. Så jeg tror jeg tar det. Fotball forrige uke, ja. Litt mye selvtillit, kanskje, men... Men du tar den? Jeg tar den. Ok, Vegard, da går du bort i, ikke tenkeboksen, men bort i pausestolen. Yes. Ann-Kristin, ditt forhold til håndball? Jeg har jo spilt en liten periode når jeg var yngre. Men Kom igjen da. Så du er ikke helt ukjent med dette her? Nei. Nei. Du er optimistisk nå? Sto du i mål? Har du Trenger noen ikke du å vite. skutt en håndballstraffe på kamp? Har du gjort det? får vente og se hva som skjer her. Nå gidder jeg ikke avsløre for Holde mye. kortene tett til brystet. Er ikke dette nøkkelopplysninger? Ja, det kan du godt si. Lykke til, du starter i mål, Ann-Kristin starter å skyte. Det er bare å spille som en vill fisk i begynnelsen, så får du ta det derfra. Ta det derfra. Hvor langt går det målet her? Du er akkurat passe stor. Da er det Ann-Kristin. Ann-Kristins første. Nei, det var flaks for Ann-Kristin. Ja, vi ser jo at Ann-Kristin har spilt håndball før. Hun klinker til, og Bård er så vidt borte med høyrearmen, men det blir scoring og en godkjent for Ann-Kristin. Alle gang. Ann-Kristin, du er i mål. Ja, det går i mål. Ann-Kristin skåret, og så er det Bård. Skal jeg se hva han har tenkt å gjøre. Pass på beinet. Stå stille med beinet. Ta en finte da. Skal ta en finte, ja. Det er vi spent på. Oi! Det var 40 centimeter utenfor det, Bård. Så stort mål! Så liten jente! Ingen Det kommentar! har hendt før. Det har hendt før, Bård. Ta det med ro. Men nå har Ann-Kristin tak på deg. Nå leder altså 1-0. 500 000. Skal vi se, folkens, hva... Ja, midt på keeperen. Jeg vet ikke, folkens, jeg er ikke spesielt imponert over det. Ann-Kristin vil jo fortsette suksessen, men vi ser skuddet er dårlig, og Bård det redder. Etter 3 skudd så er det bare en scoring. Nå kommer Bård. Ja da! Så ser vi at Bård skifter side, han skifter vinkel, Ann-Kristin er borte, men det er scoring, og stillingen er altså 1-1. Det er litt viktig nå for begge parter egentlig, og man får altså 11 poeng da, den som går seirik ut av dette her. De har skutt 2 begge to, ett hver. Må gjøre sånn. Sånn, ja. Og så er det tredje skuddet til Ann-Kristin. Mer sånn. Veldig mye hopp og sprett, og frem og tilbake, konsentrerer seg veldig, prøver å finte. Skyter! Ja, det er bra skudd, og den går i mål. Bård er helt ute å sykle, og har ingen sjans på dette harde skuddet fra Ann-Kristin. Vi ser at hun prøver å finte ut, og så kommer skuddet velplassert ned i venstre hjørne på keeper, og det er 2-1. Godt gjort! Ja, hva tror dere nå? Blir er god i klarer dette Bård å her. sette inn den her?
Hæ? Hun er ganske god i dette. Hvem? Hun, Ann-Kristin. Åja, jeg synes du sa jeg. Jeg skjønner at du er i stuss. Ja. Nå prøver han å finte. Og så rett på Ann-Kristin, som leder behagelig 2-1. Dette er jo et typisk eksempel på hvordan en straffe ikke skal skytes midt på keeper som bare bokser ballen unna. Nå har du sjansen, Ann-Kristin, til å gjøre det helt store. Ja! Midt på keeper. Ja, nå er det ikke halvt opp ute, ser vi, for Ylvis. Her hadde Ann-Kristin muligheter til å øke ledelsen, men det fryktelig dårlig skudd. Nå kommer altså Ylvis fjerde skudd. Han har et mål. Midt på keeper igjen. Som vi ser, så er Bård grepet av stundens alvor, og nok en dårlig straffe fra Bergensteins side. Ja, hvis Ann-Kristin skårer nå, så har hun vunnet dette oppgjøret med 11 poeng, og det er verdt å ta med seg. Skal vi tippe hvor hun skyter nå? Er det ned til høyre for Bård? Ta på syken! 500 000! Ja! Ja, så er det Bård redder. Dette kunne jo vært matchball da, men Bård Ylvisåker er etter ballen og redder. Men nå må Bård skåre. Han har bare skåret 1 gang så langt. Ann-Kristin 2. Så hvis det da skal bli en sudden death, så må Bård skåre. Og det er midt på Ann-Kristin, og det betyr at Ann-Kristin vinner denne runden. Skårer 11 nye poeng, folkens! Helt utrolig! Veldig fantasiløs skyting av Bård. Ann-Kristin står rolig og plukker ballen og vinner øvelsen. Etter en flott oppvisning med håndballen, så leder nå Ann-Kristin 42-24. Nei! Og det er en solid ledelse. Ja, vi er fremme ved quiz, og hvor på kartet er, som det antyder, en geografisak. Og hvordan står det til med geografi? Hva er du ler av nå? Ingen kommentarer. Hva skjer? Nei, vi får bare ta Vi det får som det bare- kommer. Er det at du er dårlig geografi? Du har med deg her borte, så har du med deg faren din også i kveld, Ja. og så har du med deg kjæresten din. Ja. Hva er det han heter for noe? Yashar. Yashar? Har du mikrofonen? Yashar? Hvordan står det til med geografikunnskapene til Ann-Kristin? Vi prøvde å øve i går, da, men Dere prøvde å øve, ja? Hvorfor det gikk ikke? Nei. Hva var det som gikk feil? Kan du helt bortsett fra at hun hun er utålmodig. utålmodig og kunnskapsløs i geografi? Det var dine ord og ikke mine. Men det var akkurat det du håpet på ikke skulle skje, da? Ja, det var vel i grunnen det. Det er jo et langt lærte å bleke og begynne å øve på geografi også. Ja, det er det. På en dag. Jeg øvde ikke da, vi hadde bare en samtale om hvor ting lå på. Ting ligger. Vegard, jeg har hørt at du er litt over gjennomsnittet dyktig i geografi, stemmer det? Nei, jeg vet ikke gjennomsnittet. Men jeg synes det er gøy. Han er i hvert fall bedre enn meg. Ja. Han er veldig opptatt av øyer. Sånn. En gang når vi spiste Øyer? Ja, vi satt og spiste plukkfisk en gang, så registrerte jeg at han hadde lagd sånn. Hva er det du har lagd? Så hadde han lagd Jan Mayen i plukkfisk. Det er jo sykt. Ja. Så det er jo ikke noe tvil fra vår side. Her sender vi. Så det betyr at Vegard skal ta geografikvissen? Ja. Ja, det er det ingen tvil om. Det er ingen tvil. bare mer at han er elendig. Ja, jeg er helt elendig. Og Bård, du må bort til skammekroken etter håndballens oppvisningen din. Takk til deg, og vi går opp til quizbordet. Ja, her er reglene på skjermene foran dere. Så kommer det opp et verdenskart uten landegrenser og stedsnavn. Og jeg stiller dere et spørsmål der svaret er et geografisk punkt, og begge skal så markere hvor på kartet dere tror stedet ligger. Og den av dere som kommer nærmest får ett poeng. Er dere klare for første oppgave? Jepp. Her kommer den første oppgaven.
Alexander Rybak fikk i årets Melodi Grand Prix-finale tidenes høyeste poengsum. I hvilken by fant konkurransen sted? Og da ser du bort på meg og bort på Bård og har fått latterkick. Du kan jo... Vet du hvem det var, Vegard? Ja. Er du dum? Nei. En sånn Grand Prix-entusiast som deg. Ja, det er sant. Augustina hun driver og skyver bortover her nå. Skal vi se, nå er like før hun plasserer det et eller annet sted på kartet hun også. Da er begge klare. Og nå får vi se da, hvordan dere har løst denne oppgaven. Det var selvfølgelig i Moskva dette skjedde, og Ann-Kristin har plassert det litt ute i Norskehavet der. Ålesund. Ja. Er det Ålesund du er? Er det Ålesund, ja? Den internasjonale Grand Prix-finalen i Ålesund. Det var gøy å si. Og kanskje der du var da, Alexander Rybak vant. Ja, kanskje. Kanskje det. Ylvis var, Bård, du var 556 km unna, Ann-Kristin litt over 3000, og vel så det. Så da var det 1 poeng til deg, Vegard. Takk skal du ha. Neste oppgave. Hvor ligger byen som årlig arrangerer verdens største karneval? Er det noen av dere som har vært der? Nei. Der er Vegard klar i hvert fall. Er du sikker her, Vegard? Nei. Jeg er sikker. Begge er klare. Da skal vi se hvorledes dere har plassert det. Korrekt svar er Rio de Janeiro i Brasil. Ann-Kristin er 1699 km unna. Vegard er 1169, og poeng til Vegard. Ja da! 2-0. Neste oppgave. Hvor på verdenskartet ender muslimenes pilgrimsreise? Dette vet du, men du må ikke skødde nå, for det er masse de Er der... det Ålesund du også nå, Vegard, eller? Litt Ålesund-stemning her nå. Tenk deg nøye om nå, Jeg gjør det. Ylvisåker. Ja. Da må dere svare. Ja, ok. Tjuk. Ann-Kristin er klar, og Vegard er klar, og da kan vi se hva dere har svart. Korrekt svar er Mekka i Saudi-Arabia. Yeah. Poeng til Vegard. Yep. Mekka! Men man skal ikke være dyktig i alt, Ann-Kristin. Nei, man kan jo ikke det. Her er en ny oppgave. 3-0 leder du, Vegard. Hvor ligger byen der Britney Spears giftet seg en sen og fuktig lørdagsnatt i 2004? Ja. Vet du svaret på byen, Vegard? Jeg vet ikke, men... Vet du, Ann-Kristin? Nei. Er du klar, Ann-Kristin? Nei, men... Da har begge svart, og da er jeg spent på hvor dere har plassert dere nå. Særlig du. I want to marry you, Britain. Let us go to Chad and celebrate our wedding with Somali way. I svarteste Afrika er det Kongo eller hvor som helst. Jeg vet ikke hvor du har plassert den. Kan det hende? Vi finner jo på mye rart. Ja. Hva gjorde at du valgte... Nei, jeg hadde ikke peiling. Jeg måtte bare ta Du på et tenkte at du eller annet. dro på bryllupsreise, kanskje? Ja, kanskje. Ja, men det rakk de ikke, skjønner du, for ekteskapet ble annullert etter 55 timer. Det var i Las Vegas. De rakk ikke å reise til Chad. 109 kilometer unna bare på deg, Vegard. Tusen takk. Det var solid 4-0. I 1970 satte Thor Heyerdahl seil fra Marokko med sibåten Ra 2. 57 dager senere traff han land igjen. Men hvor? Vet du det? Nei. Men da har det gått bra så langt, Vegard. Ja. Det er jo ikke tilfeldigheter, det. Nei. Men nå kommer det sånne dumme spørsmål. Ja. Det er da. Nei, altså, vi sier da... Jeg er litt spent nå. Skal vi se. Her er løsningen deres. Hvor kom Ra 2 i land? Og det er Jeg ser ikke den gule ringen, jeg. Åja, gud! Tidenes geografi-ekspert. Barbados er korrekt svar. 5-0 til deg, Vegard. 2 spørsmål igjen. Hvor ligger byen Frank Sinatra synger om i sangen New York, New York?
Jeg skjønner hvorfor det du og kjæresten Nord da. Ja, da skal vi se hva dere har svart nå. Det er selvfølgelig i New York, hvis noen lurte på det. Det ser det ut til at... Det lurte vi ikke på, Kristine. Nei. Du var bare litt usikker på hvor du lå igjen. Og Jeg bare føler jeg blir fikk poeng. 6-0. Her kommer trolig det avgjørende spørsmålet. I hvilken by arrangeres Europas største filmfestival? Det virker ikke som du er nervøs en gang, Vegard. Nei, det var en eller annen merkelig grunn, så sykt rolig. Det er litt sånn... Ann-Kristin, er du klar? Nei, sorry. Ikke vær eplekjekk nå. Ikke vær cocky nå. Er du klar? Ja. Ok, begge er klare. Og det korrekte svaret er kan, selvfølgelig. Og dere har... Ja, det var ikke så langt unna der. Det var det ikke. 800 km drøyt unna, Ann-Kristin. Vegard, 235 km unna. Poeng og seier til Vegard og Bård. Det er ikke noe tvil om at du er dyktig mye, men akkurat geografi og skøyter er ikke din paradegren. Gratulerer, gutter. en quiz til. Ylvis-guttene får 12 poeng, og stillingen er nå da 42-36 til Ann-Kristin. Velkommen tilbake til programmet Hvem kan slå Ylvis? Der de to revybrødrene Bård og Vegard Ylvis åker kjemper mot en kvinnelig offiser i Forsvaret og bokser, Ann-Kristin Foss. Og stillingen er som følger. Ann-Kristin i ledelsen 42-36. Uhyre spennende, men det kan fort snu seg, for øvelsene blir mer og mer vært utover i konkurransen. Ann-Kristin, det er altså 500 000 kroner det dreier seg om, og du nærmer deg nå. Får du over 60 poeng, så er de 500 000 dine. Begynner å bli litt ekstra hjertebank. Jeg prøver ikke å tenke på det. Du prøver ikke å tenke på det. Men hvis du tenker på det, hvordan påvirker det deg nå, akkurat nå? Ja, hvis jeg skal tenke på det, så blir jeg jo bare mer stresset, så jeg må prøve å... Ja. Kan jo tenke på det litt, da. Ja. Hvor mye vil eventuelt nok en seier påvirke deres ego, gutter? Ja, det er jo kanskje uheldig sånn for omgivelsen at vi får såpass god selvtillit som vi har begynt å få. Jeg har merket allerede at jeg har begynt å bli litt cocky siden sist. Ja, jeg ser egentlig. Ja, er ikke noe med attituden? Ja, litt høyere. Fridtjof. Ja, nei, men det er kult det. Men jeg synes det er like gøy å vinne fremdeles for hver øvelse. Og jeg håper at det blir knuseren. Ja. Det hjelper jo litt på cockinessen når han kaller oss for revybrødrene. Ja, det er sant. Det må jeg si. Det er litt... Ok, ingen grunn til å vente lenger. Her er øvelse nummer 13. Yes! Og den øvelsen, den skal foregå rett utenfor her, så vi bare beveger oss ut alle sammen. Og her er det snakk om stålis. Nå blir det hard jobbing. Kanskje dynamitt hadde vært ting. Her er det disse to isblokkene veier begge to 250 kilo, og inni der så er det rett og slett en teddybjørn. Oppgaven her er å hakke løs og befri denne stakkars teddybjørnen, slik at han bevarer livet. Når dere har hakket løs denne teddybjørnen, uten skader han har sagt, så den som hever teddybjørnen først over hodet, den har vunnet og erobret 13 poeng. Dere har hakk og dere har hammer og litt sånn forskjellig her som dere kan bruke. Hvem av dere vil gå løs på en oppgang, gutter? Øksestemning. Jeg tror kanskje jeg fikk vel vist bicepskapasiteten min i håndballkastingen. Du fikk strekk, du gjorde ikke det? Nei, det er jo ingen. Ja, men jeg synes at jeg var såpass god mot Thomas, som jeg synes var en hunk. Jeg synes du skal ta deg. Øksegutten. Vi sender Vegard. Ok, Vegard, da skal du i ilden mot Ann-Kristin. Og Vegard, nå er det slik at hvis Ann-Kristin vinner denne øvelsen her, da er det kanskje bare én oppgave igjen til 500 000 kroner, Ann-Kristin. Ok, så her kan mye skje. Er du klar? Ja. Du er klar? Jepp. Da beveger vi oss bort dit, Bård, og jeg ønsker dere lykke til. Kjør i vei! Tusen takk.
Det som utfordringen her, Bård, det faktisk at det mye vanskeligere, tror jeg, å hakke løs denne... Det mye vanskeligere å hakke denne isen her enn det man tror. Det kommer litt an på hva... Hakka is før, ja. Du har det? Vegard vant til et sånn ishakkemesterskap. men har det vært nok fokus på hvor utrolig fint dette er? Altså, dette jo et kunstverk. Ja, men har du tenkt på den der vesle bjørnen da, takk? Ja, men han ikke levende. Nei. Ja. Det tenker jeg oppi alt dette. Her kan man da velge fritt. Ja, det bare fritt valg. Bare kjør på. Du klar nå, Vegard? Yes, jeg klar. Ja. Du klar, Ann-Kristin? Ja. Da kan dere hakke løs fra nå! Og gå. Ja, det fint. Hun går frontalt. Hun jo snart inne med bjørn. Fuck! Ja, men det fint. Du holder koken. Det bra. Det bra frekvens i det han gjør i hvert fall. Det veldig fin frekvens. Faen, hun inne på stoffet, Vegard. Du må bare gi. Jeg går jo på stoffet. Ja, det bra. Nydelig strekk. Ta det nå det porøste. Ja. Det godt. Det godt. Ja, det fint. Du ligger fint an her, men gi gass. Ja da! Nå det melkesyre borte i GSV-avdelingen. Ja, det fint! Og ned igjen på stoffet. Du har en ganske bra flenge på venstre siden her. Venstre, der ja. Fortsett der. Han sprekker nesten helt igjennom. Ja! Yes! Deilig! Mer der. Ja, det fint. Nydelig. Fortsett der. Ja, det deilig. Det bra, Kristin. Det rimelig likt mellom dere. Ja. Nå den brutal. Oi. Du har tatt vekk dobbelt så mye is. Ja, det så fint. Bjørnen må være mer eller mindre hel, da. I hvert fall med alle delene. Ja, det så fint. Da bare fortsetter du, Ann-Kristin. Bare fortsetter å hakke løs. Oi. Hun har fått seg en kjempefordel her. Plutselig. Nå det fandenivoldskett der borte hos Ann-Kristin i hvert fall. Ja! Også! Og det må du ikke knuse bjørnen, Vegard? Jo da, bare knus hele forbanna bjørnen. Hakkan! En 500 000 kroner ser ut til å motivere Ann-Kristin voldsomt der borte. Men du må ikke ødelegge bamsen din, Ann-Kristin. Du kan ta med is. Men du ligger litt foran Vegard, så vidt jeg kan se det her. Kom igjen nå! Ja! Mer der! Opp mer! Nei, nå har isen løs. Ja, kakk den i gulvet da! Hiv den i gulvet! Hiv den i gulvet! Han da! Kom her! Ja, det godkjent, Ann-Kristin. Å, du verden. Kom igjen. Du ledet en god stund, Ann-Kristin. Du kom voldsomt på slutten, og det virket som den halve millionen var en liten motivasjon der. Du var kling gæren. Men det betyr at stillingen etter at 13 øvelser gjennomført, 55-36 til Ann-Kristin. Og vi går inn til neste øvelse. Gunnar, ta en titt på repetisjonen, du. Her brukes det fryktelig mye energi og krefter så lenge man har det. En virkelig tøff jobb for disse to. Fritt for ikke å være bamse. Det hakkes med kubbeiner. Og så ser vi at isblokken til Ann-Kristin velter, og dermed mye av isen rundt bamsen hennes forsvunnet. Hun banker resten i bakken og vinner på den måten øvelsen.